tenke, men jeg har for lite å si. Hva var det nå jeg skulle ha gjort, og hvor ble dagen av? Hvor lenge har jeg låget her, og hva tid svinner jeg av? Gisset på klokka, skriver ganske vildt. Jeg hører at ikke går, for at det er så still. Jeg vil gjøre en bok av Ernst Hemingway. På titelblad står klokkene ringer på det, men her ringer ikke noen ting i det hele tatt. Hvor lenge har jeg låget her? Jeg husker at jeg satt, at jeg satt der bort på sofaen og tenkte litt på mitt. Og så reiste jeg meg og følte der, for jeg tok meg spenn. Her er det noen løye som jeg ikke kan få på. For nå kom det så til rime i går. Og mørkt og skopp inn. Det ligger langt lade på golvet, kanskje stille vind. For nå kom det så til rime i går. Og mørkt og skopp inn. Det ligger langt lade på golvet, kanskje stille vind. For nå kom det så til rime i går. Reidar Larsen, Frode Rønli. Ulastelig voldsom. Reidar, har han alltid vært sånn? Så lenge jeg kan huske i hvert fall. Første gangen var tidlig på 70-tallet at jeg traff han på et øvingslokale ute på Jæren i en låve. Jaha. Med et band som heter Long Wales, var det ikke det? Long Wales, ja. Og da var det altså veldig langt ifra folk, og... men det var ikke noe... han sparte ikke på kruttet for det, kan du si, for det hun sto i loven og øvde. Så sier jeg det ble bare mer og mer, sier folk. Ja vel? Ja, ja, ok. Men pusten blir tyngre og tyngre. Hør. Ja, men nå, nå... Du har jo alltid gjort show, og det ryktes jo fra 70-tallet at du blant annet tok med deg badekar opp på scenen. Ja, jeg brukte sånne litt sånn visuelle effekter av og til. Ja, du snakker om det ut på en plass ut på Bryne, ja. Ja. Er du siktet til? Ja, det er det jeg siktet til. Akkurat det. Få høre. Men det var helt sånn, sånn som, ok, men det er jo litt morsomt, og det var liksom, jeg bare sa det fra de Hot Five. Ja, så drev vi med en bittelitt sånn sketsjvirksomhet og forskjellig sånt, og så. Og så var det da, vi hadde med et badekar, og der oppe i det badekaret lå det da en dame og en herremann. Så liksom temaet rundt og veile. You find your sweetheart in the arms of your best friend. Og så velva jo hele badekaret. Ja, med det innholdet som var i da, så kan jeg si det var jo så vidt de kom ifra plassen og i levendes livet. De som lå oppi da, men så kan jeg si musikerne rundt og ble livsfarlig dag. Med vann og strøm. Ja, det... Ja. Det tok jo en ganske lang tid, Reidar, før pressen og media egentlig oppdaget Stavanger-ensemblet. Det tok veldig lang tid. Vi synes det var ulidelig lenge, kanskje. Men Stavanger-ensemblet var jo en lang historie. Første liksom, spede skal man si, skrittene som ble gjort under prosjektet Stavanger-ensemblet, det var jo i... 17. mai 1938. Stemmer det? Etterpå kom den mann med den magiske dirigentstav, Bjørn Boll. Ja, og så... Alle fikk lønns- og trekksoppgavene. Men så skiftet de navn, kan du si, til Stavanger Radioorkester. Og da var det da en liten gjeng som syntes at det var jo trist. Et Stavanger-ensemble burde liksom verden ha, kan du si. Så da var vi i første omgang tre mann, Terje Munthe og
Knut Königsberg og meg som begynte med veldig frilynt improvisert musikk. Og så kom da Frode etter hvert inn og... Etter hvert. Det var mange lange, kronglete omveier, så ble det liksom... Og ødelig alt. Ja. Men går det an å si at det synger jo da på stavangerdialekt som dere gjorde. Ble det litt sånn etnisk i Norge? Tja, du kan kanskje si det på et vis. Altså, på en måte så har det kanskje en tråd til en slags folkemusikalsk tradisjon også, altså... Det var vel Anders Bru som begynte i hvert fall, og Anders som brakte deg inn på banen, liksom. Og hadde ideen om å koble fylkestrubadur Svein Tangva sine viser med stavangertekster. Koblet det med et rockemusikalsk uttrykk, kan du si, og der var det liksom Frode da passte godt inn i det bildet, kan du si. Det er med skam å si at NRK har ikke så mange arkivklipp fra Stavanger-ensemblet på 70-tallet. Nei, det vet vi ikke, sant? Det vet dere alt om, men allikevel, vi skal vise litt av din energi på den tida. Følg med, her kommer det. Jeg prøvde å lykke, jeg prøvde å slå, men strømmen var gått, jeg fikk ikke på. Og weiter haben wir heute Tanz. Radio! Jeg får ikke ro. Hva skal med meg nå? Hva skal med to? Og radio! Ingen som tør. Hva skal med tenka? Hva skal med gjør? Radio! Jeg får ikke ro. Reidar, du har utdannelse innenfor kunsthistorie og estetikk. Hva er det som er estetisk med Frode Rønnli? Ja, skal vi si. En eruptiv kraft, høres ikke det akademisk ut? Jo, hva betyr det? Det er noe, det er vel egentlig det som er på en måte kjernen i rock'n'roll og rock-tradisjonen. Det med en holdt på å si, å strekke grenser og ikke liksom legge massevis av bånd på seg, men være veldig åpen og frilynt i hele uttrykket. Jeg tror ikke det er noe hokus pokus sånn, ja, men det er jo greit, altså, men det er liksom... Det er en fin attest, ja, det, og du skal ta med deg. Ja, selvfølgelig, tusen takk, men det er egentlig så er det vel, opplever jeg bare en ekte glede med det, å synge her. Altså. Det er nok det viktigste. Ja. Fra Stavanger, så skal vi ta en tur til Nord-Norge. En sang som er skrevet av J.A. Skogholt og Jack Berntsen. Den heter egentlig Bygdevisa, men er mer kjent som Hvor er hamaren Edvard. Her kommer Kristin Berglund. Hvor er hamaren Edvard?